Målet er at du skal vinne en SKU-pris, og du skal få en mastergrad med på kjøpet. Jeg valgte denne masteren fordi jeg hadde lyst til å lære mer om gravejournalistikk. Og så får jeg treffe gravejournalister fra noen av de største redaksjoner. Vi ser for oss to hovedgrupper søkere. Den ene er sånne som har en faglig relevant bachelor, og den andre er den som har relevant yrkeserfaring. Oppfølgingen på denne masteren er veldig god. Og det første året så får vi også veldig mye grunnleggende gode kurs, der jeg har lært ting som jeg har syntes har vært ekstremt vanskelig tidligere. Det er fullt mulig å ha en god prosent med jobb ved siden av studiene. Det gjør at jeg får følge nyhetsbildet, gjøre gøye ting og få et avbrekk fra gravingen. Her får du muligheten til å lære gravende journalistikk fra bunnen av, og det er fantastiske folk som hjelper deg og gir deg den oppfølgingen du trenger.